Nei, Kjartan, aka Catnip Cloud, er det deg? Ja, hallo igjen, Martin Makes Music. Hva bringer deg hit i dag, da? Vel, jeg så det forrige uke og julekalenderen din, og ja, låten var jo bra, men samplesene var veldig bra. Altså, jeg tror en kan lage masse penger på de samplesene der, så kan du sende det til meg? Ja, ok, jeg kan sende det. Nice, da går jeg og mekker. You've got mail. Ikke så kult. Det er så viktig med bra musikk, at bra musikk går alltid veldig fort. Så. Funker jo ikke dette, du får ingen dame med sånn musikk. Nå er den dritfort. Jeg har jo hele bandet, vi trenger ikke noe mer av alt det der på toppen. Vi har jo bare psytrance, piano og Martin med Mickey Mouse stemmer. Psytrance? Psykadelisk trance er en variant av musikksjangeren trance, som utviklet seg på slutten av 1990-tallet. Den er karakterisert av en ofte hardere bassgang, syntetiske rytmer, heftige temporiff, samt diverse psykadeliske lyder og melodier. Det er Pink Floyd på rave. Men tilbake til Kjartan. Psytrance og piano. Det er kjempeteit ut. Jeg elsker det. Altså, det er egentlig da du egentlig bare trenger å gjøre det, hvis du lager en sånn trance-remix eller et eller annet. Du bare tar og legger på en bass. Denne bassen hadde jeg jo laget allerede nå, sant? Så jeg bare la jo inn de akkordene Martin sa. Og så er jo min jobb egentlig done. Hei hei, det er Kjartan her. Ja, nå tar jeg og putter masse autotune på stemmen til Martin, og tar opp formantene. Når du tar opp formantene, så endrer det karakteren på stemmen, sånn at i dette tilfellet at Martin høres litt mindre ut som Martin, og litt mer ut som Mickey Mouse. Så tar jeg og legger ut en struktur, så låter det jo kjempelett. Jeg brukte jo egentlig bare de lydene Martin sendte, og så la jeg på den trance-bassen selv. Hovedsakelig og eneste jeg har gjort i denne låten å ta opp tempoet, sånn at det svinger litt mer i hoftene. Så her kommer låten, Juletrance.